Polske arbeidere som jobbet med å hente inn søppel i Asker kommune ble truet til å si opp på dagen. Truslene kom i et møte med en av sjefene i bemanningsselskapet Adecco. Det var 1. november polakkene kom til Asker kommune, der de hadde fått jobb som renholdsarbeidere, leid inn av bemanningsselskapet Adecco. Flere av dem hadde sagt opp jobben hjemme i Polen for å komme til Norge. Men oppholdet skulle ikke bli helt som de hadde tenkt. Ofte så er det ulovlig midlertidig ansettelse som de kommer på da. Så i prinsippet så har arbeidsgiveren jobb i massevis til de fremover, men de ønsker å ikke gi disse polske arbeiderne sikre forhold, fordi de skal være redde for jobben sin. Det mest alvorlige tilfellet har vært borte er et selskap som hadde ansatt veldig mange polske arbeidere, og disse ble pålagt å jobbe over 3 måneder ble de pålagt å jobbe mellom 65 og 80 timer per uke. Og disse var sterke personer, sterke karer i mellom 25 og 35 år. Veldig godt trente, som ble totalt utslitte. De begynte å få neseblod, de begynte å bli helt totalt utmattet, og ryggen begynte å streike totalt. En av personene fikk hjerteinfarkt. Det er renhold, det er busssektoren, det er renovasjon, pleie- og omsorgstjeneste, TT-tjeneste, grøntsektoren og sikkert mange, mange flere områder. Det vi i Dagbladet har sett er jo det at spesielt innenfor renholdsbransjen, men også for lærervikarer og for så vidt også barnehageassistenter, så på en måte ser vi jo at lønns- og arbeidsvilkårene har vært dårligere enn det de er for andre offentlige ansatte. Der. Det som er overrasket meg mest er vel det at folk er såpass redde for å snakke. Altså det at det er altså det at folk på en måte frykter så mye konsekvensene fra å på en måte snakke om sin egen arbeidssituasjon. Da. Enkelte steder så er det helt klart at man møter en fryktkultur. Da. Midtåsenhjemmet er det ene av 2 sykehjem bemanningsselskapet Adecco driver for Oslo kommune. Det andre er Ammerudlunden. Dagsrevyen avslørte i går at sykehjemmet har drevet ulovlig så lenge det har eksistert. Ansatte har jobbet 84 timer i uka uten overtidsbetalt, og de har sovet i et bomberom i kjelleren. Driver Adecco på samme vis andre steder? På Midtåsenhjemmet driver vi etter samme visjon og samme verdigrunnlag, men det forekommer ikke. Det er ingen som sover i noen kjeller der. Og ikke doble vakter og ikke det du insinuerer nå. Disse listene viser imidlertid at ansatte også ved Midtåsen har jobbet dobbeltvakter uten overtidsbetaling med arbeidsuker på inntil 75 timer. Som på Ammerudlunden er det ulovlig. I utgangspunktet trodde jeg ikke det var mulig at sånne forhold kunne være via det offentlige. Altså, jeg trodde det var en kontroll over kontrakter, kontroll over de reelle arbeidsforholdene. Klart at med anbud, konkurranseutsetting, vikarbyråbruk, så får du en ansvarsfraskrivelse. Altså jeg har opplevd flere ganger at både etater og kommuner og andre steder har på en måte nektet å si hvem de har renholdskontrakt med, hvor mye de har betalt for denne renholdskontrakten. Og som regel så har de nektet å opplyse også om hvor mye de ansatte tjener. Jeg mener at man burde kunne se på som offentlig informasjon. Da. Mange ganger så er det offentlig klar over hva som i virkeligheten skjer, men så er det den kostnadsrammen som de er veldig fornøyd med. Altså, de rød-grønne må gå inn i dette kommunevalget og si at de satser på kvalitet i tjenestene, og den eneste måten å få kvalitet i tjenestene er å drive i egen regi.